40% av alle anmeldte voldtekter skjer i forbindelse med fest. Som oftest begge parter beruset og kjenner hverandre fra før. De fleste overgrepene begås av menn mellom 18 og 35 år. Kripos ville øke bevisstheten blant menn om hva som en voldtekt, og slik begrense omfanget av det. Så hvordan skaper man oppmerksomhet og får unge menn til å tenke over sine egne og andres grenser, uten å samtidig mistenkeliggjøre dem eller bruke pekefingeren? Nesten halvparten av alle voldtekter begås på fest, og nå lanserer Kripos en holdningskampanje på sosiale medier. Og der oppfordrer de gutta til å passe på hverandre. Vi bestemte oss for å utfordre dem til å følge litt bedre med på vennene sine når det fest, og slik bli mer bevisst sine egne handlinger. Rett og slett oppfordre alle til å være en kjernekar. Hele det norske politikorpset engasjerte seg i kampanjen. Slik ble den synliggjort med plakater og klistremerker på både utesteder og i taxier over hele landet. På alt printmateriale henviste vi til Kjernekars egen Facebook-side. Ved å like Kjernekar kunne man vise at man fulgte med, og samtidig fikk man oppfordret vennene sine til å gjøre det samme. På siden kunne man finne informasjon om tema og viktig kontaktinfo. Siden de mest aktive Facebook-brukerne jenter, laget vi en app som de kunne bruke til å utnevne sine egne kjernekarer. Kjernekar ble lansert i begynnelsen av julebordsesongen, som også høysesong for denne type voldtekter. I tillegg til annonser i riksaviser og på nett, fikk kampanjen enorm oppmerksomhet både i pressen og blant aktive opinionsledere på nett. Det manglet ikke på nordmenn som ønsket å vise at de fulgte med på fest. I tillegg til å bli landets tredje mest populære hashtag på lanseringsdagen, fikk Facebook-siden til Kjernekar i løpet av de første 4 dagene den var oppe 50 000 likes.